til Claude B. Fitch, men trots så man en unnskyld, det antar jeg. Hun et ganske nytt og ubeskrevet blad, I hvert fall her på Bergen. Hun fransk og ga ut en single for cirka et år siden, som har solgt rundt omkring millionen rundt omkring på kontinentet. Ja, og et eller annet sted på veien så fant hun I hvert fall ut at navnet var lite egnet for showbiz da. Så hun tok like godt artistnavnet Desireless. Og vi har fått Desireless hit til kveld, 8. Plass på lista med den svært populære Voyage, Voyage. Chez les jours